Vi er i gang med dagens første ponyløp. Kjapp ut fra start 5, eksklusiv Classic Lady. Forsvar innvendig av 3 Carlo, 4 Balitas Lina. For også en Lurine Miranda oppfarten og forsvarer innersporet. En Lurine Miranda som så overlater til 2 Lindåsens Egoist. Først i anspor da, 5 Exclusive Classic Lady, han utvendig for 4 Balitas Lina. Bak den har vi så 3 Carlo, som på utsiden av 7 Elis Julius Mulius. Hengende ut i sporene er 6 Gnistans Good Future. Deretter innvendig 9 Mirmax. Avslutter feltet gjør 8 Emeros Filippe. Jevnt samlet ponyfelt som tar fatt på oppløpet for første gang med 2 Lindåsens Egoist i føring. Har da på utsiden 5 Exclusive Classic Lady. Lederen da igjen Lurini Miranda, Jan utvendig nå 7 Lisse Julius Umulius. Tredje spor utvendig den 4 Balitas Lina. Nå ser jeg første 5 etter 2.40,9. 2 Lindåsens Egoist trykkes av 5 Exclusive Classic Ladies. Kommer også en Lurine Miranda lenger ut. Her er 5 Exclusive Classic Ladies som overtar føringen. Trykkes nå av en Lurine Miranda. Lenger ut 6 Gnistans Good Future. Runden igjen til mål da, så overtar en Lurine Miranda føringen, får da i sin rygg 5 Exclusive Classic Lady, utvendig den 6 Gnistans Good Future. Tredje innvendig 2 Lindåsens Egoist, tar på utsiden 4 Balitas Lina i tredje spor, utvendig den 7 Lis Julius Mulius. Par lengder da tilbake til 9 Mirmax, som følges av 8 Emeros Filippe, avslutter gjør 3 Carlo. Ut på siste bortre langside får en Lurine Miranda, halvveis utvendig nå 6 Gnistans Good Future i ledryggen 5 Exclusive Classic Lady. Annen utvendig 7 Elise Julius Mulius, og i tredje utvendig 2 Lindåsens Egoist. Deretter innvendig 4 Balitas Selina, som i sin rygg har 9 Mirmax, deretter 8 Emeros Filippe, avslutter gjør 3 Carlo midt på siste bortre langside. En Lurine Miranda har fått lengden nå til 6 Gnistans Good Future, så er en Lurine Miranda høyt oppe. Må passes en Lurine Miranda med 500 meter igjen av løpet. Opp i ledryggen igjen 5 Exclusive Classic Lady, utvendig den 6 Gnistans Good Future via tredje spor 7 Lis Julius Mulius. Så er det blitt en 10 meter fra disse tilbake til 4 Balitas Lina, som har 2 Lindåsens Egoist på utsiden. Deretter 9 Mirmax, som følges av 8 Emeros Filippe, 3 Carlo. Der igjen Lurine Miranda, som rykker gjennom siste sving. Får nå en 10-15 meter til 5 Exclusive Classic Lady, som er litt ute av taktene inn mot oppløp. Inn på oppløp med en Lurine Miranda, 10-15 meter foran 6 Gnistans Good Future, som er oppe som han har utvendig 7 Lis Julius Mulius. Tilbake på innsiden kommer 5 Exclusive Classic Ladies. Her er en Lurine Miranda litt ut av taktene. Fant travesiet fort igjen og beholder ledningen, men det er bare en 3-4 lengder nå til 6 Gnistans Good Future, 7 Lis Julius Mulius og 5 Exclusive Classic Lady. En Lurine Miranda, det går på topp nedover oppløpet med en Lurine Miranda for Julie Lannheim Engen. En Lurine Miranda som tar hjem dagens ponyløp, vinner foran 6 Gnistans Good Future 5 Exclusive Classic Lady. AL Julie Lannheim Engen, nummer 1 Lurine Miranda på en mot
på ny plass, hvor jeg skal få et flott seierstekken I Shine Rags ponyløp for kategori A. Så skal få en flott krans Lurine Miranda. Skal få Julie Annemengen til å komme en tur opp på seremoniplass, hvor det venter flere premier. Da Julie på vei mot seremoniplass, hvor det venter blomster og gavekort. Seiersvant Julie har vært på seremoniplass før og har et kjempefint pony I Lurine Miranda. Ja, Julie, det ikke ofte det kjøres ut og start. Hvordan var det? Det kjempegøy. Hvordan løsningen fra start da? For det var litt trøbbel kanskje til å begynne med. Ja, hun tok hodet under startvingen, så da kastet hun seg bakover. Og så ja, havnet hun noe bak toeren da. Men kom det så forbi det nå etter hvert. Og hun går 34 I dag nå. Trodde hun 34 var godt nok til å vinne et ponyløp på midtsomme travet? Nei, jeg trodde nok det måtte gå fortere, men... Underveis da, så det var noe sånn, ja, mellomting mellom galler på trav der. Ja, hun har gått sånn hele tiden, så det liksom normalt. Hvis som trav for din del, trav eller helg? Trav. Du har kjørt på de Orkdalen og skal kjøre I morgen? Ja. Fikk du Orkdalen da? Ble nummer to. Og I morgen så skal du ut med en ordentlig fining. Fortell litt om den. Han veldig snill da, men bortsett fra på transport og kontakt med andre hester da. Du har tatt med alle ponyene samtidig opp hit og har hele helg på midtsommertravet? Nei, jeg kjørte hjemme I går, men skal overnatte her da, til morgen. Da det huds på mye det gjelder. Ja. Gratulerer med Lurine Miranda. Tusen takk. Det var Julie Landemengen som tar seg av Shine Rags ponyløp. Dagens første vinner altså, Lurine Miranda, Julie Landem Engen. Vi tar imot I seierstefilering.